En av de første dagene i oktober i 1815, omtrent en time før solnedgang, spaserte en mann inn i den lille byen Digne. De få av byens borgere som tilfeldigvis befant seg på gaten eller satt ved vinduet, betraktet denne fremmede med en viss uro. En kunne vanskelig tenke seg en menneskelig skapning av et mer elendig utseende. Han var en mann av middels størrelse, kraftig bygd og i sin beste alder, omkring 45 år. En lue med bred lærskygge skjulte det meste av et solbrent, svett ansikt. Skjorten, som var av grovt, gult lerret, ble holdt sammen av et anker. Men nedenfor ankeret så en inn på det nakne, hårete brystet. De blå buksene var slitt og lappet. På ryggen bar han en velstappet ransel, og i hånden en diger knottekjepp. På de strømpeløse føttene hadde han jernbeslåtte sko. Håret var kortklipt og skjegget langt. Ingen kjente ham. Han var tydeligvis på gjennomreise. Hvor kom han fra? Sørfra? Kanskje fra kysten? Det så ut som han hadde gått hele dagen, for han lo til å være svært sett. Man hadde sett ham stanse ved tollboden og drikke av brønnen der, lenge og begjærlig. Da han kom til hjørnet på Isjøværgaten, tok han av til venstre og gikk inn i rådhuset der borgermesteren hadde sitt kontor. Et kvarter etter kom han ut. En gendarm sto i nærheten. Den fremmede hilste høflig. Politimannen betraktet ham oppmerksomt uten å besvare hilsen. Fulgte han en stund med øynene og gikk derpå inn i rådhuset.